Da er ventetiden over, og det sitter i spenning blant alle aktører og et forventningsfullt publikum som skal få med seg Norges varmeste utespill. Snart kommer fru Guri av Edøy på tunet og sier Gud signe dagen. I år som i fjor så er det en Arnulf Haga som er regissør for Guri-spillet. Han satt kraftige spor etter seg i fjor, og i år er det mange nye fjes som Haga har stor tro på skal løfte spillet enda et hakk opp. Ja, det var jo en stor glede å oppleve i fjor. Det ble jo gjort veldig mye med det. Og det er jo sånn, jeg satt jo på en måte min signatur på utgaven da. Og det er jo det samme i år, men det som virkelig er annerledes i år er jo at hele gruppen av profesjonelle skuespillere er jo ny. Omstendighetene ble sånn at det måtte komme inn helt nye folk igjen. Og ikke minst Bjørn-Nina Voxholt fra det norske teatret som fru Guri. Og det blir jo veldig spennende for folk å oppleve hennes tolking av fru Guri. Hun er en, kanskje en enda mer maktsøkende person. Så hennes prosjekt med å få bygd kirke står frem på en litt annen måte. Vi har en ny Tore Kuli som er litt eldre. En Tore Granås fra Verdalen, og det gjør seg veldig godt, og han og Torgeir Reiten, han har jo vært her før, men de to sammen, parsammensetningene er jo så utrolig viktige. Og så har vi jo fått inn Ingeborg da, som en ny fremadstormende, veldig flott skuespiller. Hun Ane Ullmoen, de som har sett Birkebeiner, det er hun som spiller Inga fra Varteig der. Så det er veldig ok. Og selvfølgelig Erik Hivju, som den nye Solve skal. Hans stemmeprakt og måten å lese kvad på er jo nesten uovertruffen. Og ikke minst, det er jo en ny videreutvikling av det musikalske uttrykket her. Så han Rune Tylden har vært fabelaktig flott å samarbeide med, og det vi har fått inn horna her, og det større volym, formatet på hele uttrykket her, både musikalsk og så, sånn sett så er det mange endringer, og de her store øyeblikker, vendepunkter som er til å gråte over da, først og fremst det er ikke noe mindre format på det, så jeg er veldig godt fornøyd, ja, jeg må si det. Ikke vet alt, men noe skjønner jeg. Og det kan ikke kalles velsigning som er mellom dem. Fru Guri av Edøy, det er en stersk historie. Ført i pen av Peggy Kruse. Vi blir tatt med inn i en fjern fortid, men samtidig så føler vi oss i ett med de ulike karakterene. Vi lever oss inn i dramatikken, vi tek til tårene, og vi får på et vis slappløs hele følelsesregistret. Det er lett å bli glad i Guri, og det er lett å helle med han Tore av Kuli når han må til Nidaros for å snakke litt vett i biskopen. Arnulf Haga har sett seg godt inn i materien fru Guri av Edøy. Han har fått det slik som han vil, og kanskje fått mer fokus på hvordan det egentlig var på den tida. Regissør Haga har stor tro på at fru Guri av Edøy vil leve videre langt inn i framtida. Ja, Guri vil alltid bestå, det er jeg sikker på. Og det går jo rett på Peggy Kruse, som har gitt Smøla en skatt, ikke sant? Og det er på, når man hører de eldre snakke om det her, så er det Smølas sjel, liksom. Og det er fordi at vi har en veldig poetisk og nydelig historie som består av et utall av historier. Så det mylder av mennesker og dramatikk, og mennesker som lider og kjemper for sin eksistens, for sin kjærlighet, tvil og tro. Det er det som gjør at det her fru Guri av Edøy, det rager veldig høyt i norsk spiltradisjon. Så det kommer til å stå til evig tid.